Reka på høyre siden. Ja, så skippes den inn I 16. Var forsiktig. Der kommer avslutningen. Returen rett ut, og så det redning på strek fra Jon Helge Tveita. Men det ikke over. Reka fortsatt med ballen. Forståelse der. Her får vi en reprise. Vasiotin ute I full strekk. Og så det Tveita. Det helt utviklet de siste minuttene. Og nå Jonas Tamgård der bort. Og her det bare Vasiotin som står I veien for at bortelaget tar ledelsen ved Heber. En kjempesjanse etter en glipp på Jonas Tam. Den der synes jeg du bare kan... Ja. Hva han prøver på der egentlig? Han prøver egentlig? Å spare et stussen bakover. Han tør vel ikke å nikke den til keeper. Men han får noen nikken ut til side da. En stor sjanse. Vårsen som plukker opp. Asgar på vei inn I boksen. Ikke noe offside på Rashad Mohamed. Ja, det bra. Ut til Matti Lund Nilsen! Og så det renner! Og så får keeper sparket den unna med beinet. Her Ole Jørgen Halvorsen. Det ikke over. Ikke minst på rettur. Det all right skudd av Matti Lund Nilsen først, men... Se på den rette muligheten som kommer. Bra av Larsson. Godt skudd. Ikke alt for godt keeperspill. Og så det Åkert av keeperen som hiver ut benet der. Og får gitt... Her og tar seg til hodet, men når ikke dommeren ser det, så reiser han seg opp igjen, og når Rieka har ballen, så han helt klar igjen. Ja, farlig. Asuta kommer til innlegg, Jørgensen, han hedder ut, dommeren ser på klokka, og så blåser han av. Det en skuffa gjeng, Sarpsborg 8-spillere, som får applaus fra sitt hjemmepublikum, og det fortjener dem. Det han har lagt ned en heroisk innsats, og man skal huske at dette her et lag av topp kvalitet. Det ingen tvil om. Her byttes det drakter, og... Ja. Jeg tror, Petter, at når Sarpsborg 8 får dette settet, dette her litt I perspektiv, så ikke det her ikke noe dårlig resultat. Problemet, eller det som avbrød med det, selvfølgelig at Sarpsborg 8 hadde en knakende god 1-0-ledelse. Og så kommer det et langskudd da, fra Riekas spiss, Alexander Gorgon. Der burde Sarpsborg 8 vært nærmere ballfører. Ja. Kunne enkelt ha vært forhindret det baklengsmålet der. Og da hadde Sarpsborg 8 dratt med en mye større tro på det om å gå videre om en uke nå I Kroatia. Ja, for nå er det en utfordring. Man må score mål, og man må gjøre en forsvarskamp ut av en annen verden. Ja, men vi står her og vi jo skuffet her, Petter. Sarpsborg har spilt 1-1 I tredje kvalifiseringsrunde til Europa League mot Rijeka.
som kommer fra landet I verden som har det nest beste landslaget I fotball. Det egentlig en ganske utrolig prestasjon av Sarpsborg 08 å yppe seg mot sånne lag som dette her. Jeg helt enig, og det også fremstår som et solid lag, Sarpsborg 08. Man fysisk gode, og man har også I perioder klarer å ha sitt eget spill, men det blir for mye lang, og det klærer jo ikke dette laget, men det rett og slett en årsak at motstanderen var meget bra. Her ser vi også I reprise målet til Gorgon. Det jo for så vidt... Ja. Det kanskje ikke så uttagbart som det så ut som til å begynne med, Petter, men Vasiotin, Nei. Han kan liksom ikke klandres der heller. Han kan ikke det. Det er et kanonskudd, og den russiske målvakten banens desidert beste spiller. Vi skal så smått avslutte sendingen, Patrick. Vi fortsetter I Mixzone. Da må du gå inn på en annen link på sa.no, da får vi alle reaksjonene. Så vi tilbake altså med en utrolig spennende kamp fra Kroatia neste torsdag. Kampstart også da 20.45. Det kommer til å bli mye stoff om den kampen forut for matchen. Vi skuffet, men som du sier, det her et høyst respektabelt resultat. Tror vi lar det være siste ord. Vi følger oss I Mixzone om bare noen minutter. Ja, det var Petter Kalnes som oppsummerte det greit her fra Sarpsborg stadion. Vi har sett Sarpsborg 08 spille 1-1 mot Rijeka. Gå inn på sa.no så får du reaksjoner fra Mixzone. Takk for I aften.